Det var en gang en grisemor som hadde tre små grisunger. Da de ble store, var det flere munner å mette enn grisemoren klarte, så hun bestemte seg for å sende dem ut i verden for å søke lykken. Og en vakker dag ga grisene seg vei ut i den vide verden. De dro hver til sin kant. Den første lille grisen møtte en mann som bar på en høybør. «Kjære mann!» «Gi meg litt strå, så jeg kan bygge hus.» Det gjorde mannen, og grisen bygde seg hus av høy. Den første lille grisen hadde akkurat fått huset ferdig da den store ulven kom og banket på døren. Vesle gris, slipp meg inn, slipp meg inn.» Den vesle grisen svarte med skjelvende stemme. «Å nei! Det tør jeg ikke.» Da svarte ulven. «Da vil jeg puste og pruste og blåse huset ditt ned.» Og så pustet og prustet og blåste den ned huset og åt opp den lille grisen. Den andre lille grisen møtte en mann med en stor bunt løv, og grisen sa, «Kjære mann! Gi meg det løvet, så jeg kan bygge meg hus.» Det gjorde mannen, og grisen bygget seg hus av løvet. En dag kom den store ulven og banket på døren og sa, vesle gris, slipp meg inn, slipp meg inn.» «Nei, det tør jeg ikke», hvisket grisen skjelven av skrekk. Da svarte ulven, «Da vil jeg puste og pruste og blåse huset ditt ned.» Og ulven pustet og prustet og blåste huset ned og åt opp den vesle grisen. Den tredje lille grisen møtte en mann med en haug murstein. Den vesle grisen ba, «Kjære mann, vil du gi meg de mursteinene så jeg kan bygge meg hus?» Det gjorde mannen, og den vesle grisen bygget seg hus av murstein. En dag kom den stygge ulven og banket på døren og sa, vesle gris, slipp meg inn.» «Nei, det tør jeg ikke», sa grisen bak døren. «Da vil jeg puste og pruste og blåse huset ditt ned.» Og så pustet og prustet og blåste den. Men alt den blåste, så kunne den ikke rive huset ned. Da ulven skjønte at huset var så sterkt at den ikke klarte å rive det ned, sa den innsmigrende, «Vesle gris, jeg vet om et jorde med den deiligste turnips.» «Hæ? Hvor er det?» «Det er hos bonden Hansen. Hvis du vil være ferdig i morgen tidlig, skal jeg hente deg, så kan vi gå sammen og ta turnips, så vi får middagsmat.» «Det er fint. Jeg skal være ferdig. Når kommer du?» «Klokken 6», svarte ulven. Neste morgen sto grisen opp klokken 5 og gikk til jordet og hentet turnips, og var hjemme igjen da ulven banket på døren klokken 6. «Vesle gris, er du ferdig?» spurte ulven. «Jeg er ferdig. Jeg har vært på jordet og kommet hjem igjen, og jeg fant en masse deilig turnips til middag.» Da ble ulven fryktelig sint, men han tenkte nok at han skulle lure grisen og sa, «Vesle gris, jeg vet om et deilig epletre.» «Hvor er det?» «Nede ved parken. Jeg kan hente deg i morgen klokken 5, og så går vi og plukker epler.» Den vesle grisen skyndte seg opp klokken 4 neste morgen og løp ned til epletreet ved parken. Han skyndte seg alt han orket, for han ville være hjemme igjen når ulven kom. Men det var lang vei, og mens han ennå var i treet, kom ulven. Den fikk øye på grisen og ropte, «Men vesle gris, er du alt her? Du skulle jo vente på meg. Er eplene søte?» «Ja, de er deilige»,
Jeg skal kaste ned noen til deg.» Han kastet ned så mange epler at ulven fikk nok å gjøre med å plukke dem opp, og da løp grisen ned fra treet og skyndte seg hjem. Neste dag kom ulven igjen til grisen og sa, «Vesle gris, det er marked i landsbyen i kveld. Vil du bli med?» «Ja, gjerne. Når er det?» «Klokken tre», sa ulven. Den vesle grisen gikk av sted en time før som den pleide og kom til markedet. Der kjøpte den en smørbutt. Den var på hjemveien da den fikk se ulven komme. Nå var gode råd dyre. Den krøp inn i smørbutten for å gjemme seg der, men da den gjorde det, veltet butten og begynte å trille nedover bakken med den vesle grisen oppi. Ulven ble så redd da den så tønna komme rullende, så den flyktet sin vei. Den vesle grisen trillet like hjem. Da ulven forsto at den var blitt lurt igjen, ble den rasende og sa at nå ville den ete opp grisen. Den ville komme ned gjennom skorsteinspipa og hente den. Da satte den vesle grisen en stor gryte vann over ilden og fyrte godt opp. Og da ulven kom ned gjennom pipa, tok grisen grytelokket av, og ulven falt rett ned i vanngryta. Grisen satte lokket på igjen, og det ble slutten for den stygge ulven.